Geir Lippestad, du får mye oppmerksomhet, og nå har du skrevet bok. Hva handler den om? Det en bok om viktigheten av verdier i et samfunn, om det å ta valg, om å stå i krevende situasjoner over tid. Ja, litt om hva som styrer oss når det virkelig røyner på, og selvfølgelig om kommunikasjon. Og så dette pakket inn i 22. juli-saken, som den røde tråden selvfølgelig. Du har hatt en spesiell situasjon hjemme. Har det også gjort at du ser annerledes på dette med menneskeverd? Ja, det klart at jeg har vært så heldig å ha en veldig mangfoldig familie, hvor noen av barna er som alle andre, mens andre har hatt liv som enkelte vil si at er dette et liv verdig? Er dette livskvalitet? Er dette menneskeverd? For meg så har dette begrepet blitt veldig viktig, og jeg har jo sett hvor viktig det at man er forskjellig, det at man er annerledes, og hvor viktig de er i en liten familie, hva det gir, og hva man får tilbake. Og jeg tenker like viktig er det i et samfunn. Du har i boka di fått selvfølgelig veldig mange tilbakemeldinger, men noe som folk lurer på, det den gule lappen på baksiden av boka. Hva det? Ja, det min samlede kommunikasjonsstrategi for hele saken, rett og slett. Det klart at jeg har blitt spurt mange ganger, hva var den tøffeste dagen du hadde under hele denne rettssaken? Og det var dag 1, 23. juli, hvor jeg hadde sittet i 10 timer og fått gjerningsmannens maleriske, detaljerte beskrivelser om hva som hadde skjedd. Klokka 22 om kvelden så var det pressekonferanse på utsiden. Og jeg husker jeg tenkte, hva i all verden skal jeg si? Hvor skal jeg begynne? Hva slags kommunikasjon skal jeg anlegge denne saken? Skal jeg begynne med vanlig juridisk, teknisk kommunikasjon, eller skal jeg begynne et annet sted? Og jeg satt på en liten bruskasse oppe i 6. etasje, og var rett og slett fortvilet, redd og nervøs, og utenfor sto hele verdenspressen. Og da husker jeg, jeg måtte stille meg spørsmålet, hvorfor i all verden er du her nå? Hvorfor gjør du dette? Og da måtte jeg gå tilbake til mine egne verdier. Altså, jeg tror på rettssikkerhet, jeg tror på rettsstaten. Og da skrev jeg på den gule lappen verdi, kommunikasjon er lik rettssikkerhet. Jeg tenkte at jeg må få folk rett og slett til å forstå hvorfor i det hele tatt skal Breivik ha en forsvarer. Jeg må begynne der med de helt basale verdiene før jeg kan begynne å jobbe som jurist. Den lappen er veldig krøllete. Jeg hadde den i lommen, tror jeg, helt frem til jul, og holdt på den med venstre hånda hver gang jeg hadde et intervju.